Natt til torsdag 26. oktober var det ugjerninger på ferde I den tyske byen Gelsenkirchen-Hessler. Tre maskerte menn med hodelykter romsterer rundt utenfor en bank og roper til hverandre på hollandsk, tilsynelatende uvitende om at de blir filmet av en nabo. Plutselig smeller det. Rester flyr ut I gata, og ranerne går til verks inne I banken. De rigger opp nye sprengladninger og søker dekning. I bakgrunnen på videoen hører man et barn som skriker og en kvinne som på telefonen med politiet. Ranerne holder på inne I banken en liten stund før en bil kommer for å plukke dem opp. Avisa Vass skriver at politiet var på ferten av ranerne, men mistet dem av syne. De skal fortsatt være på frifot. Bilskiltene skal ha blitt stjålet fra en annen by samme natt. Ifølge Vass var ranerne ute etter minibanken, men det uvisst om de fikk med seg noe bytte. Foruten bankfilialet skal ingen ha blitt skadd I hendelsen.